Nå skal vi lage noe som er nesten som en blanding av konditorfarge. Melk. Det heter melkevulkan. Ok, da trenger vi litt sugerør, to glass, litt melk, konditorfarge. Her er melk. Nei, vi måtte bare få litt melk. Hvem vil du da, Liliane? Den. Rød. Rød. Ja, du er, ja. Oi. Ja. Det var rød konditor. Ja. Da skal vi tømme. Prøv å ta litt gult i lammet, da. Litt grann gul og prøve det? Mhm. Ok, dere må ikke gjøre det hjemme, for da blir det sikten. Da må du ta den og klippe, pappa. Blås. Superblås. Sølla på meg. Nei, nei, nei.